direkte fra Studio 1 i Oslo. Hvitt eller dobbelt? Leder, Knut Bjørnsen. Velkommen til dere foran skjermene, og velkommen til dere her i Studio 1 på Marienlyst, hvor vi altså er inne med direkte sending. Og et spesielt velkommen retter vi til de tidligere 10 000 kroners vinnere som har funnet anledning til å komme hit i studio i kveld. En applaus for dem. Det er 19 år siden vi hadde kvitt eller dobbelt på lufta sist, og det kan jo være grunn til å repetere noen av reglene. Dette er altså en kunnskapskonkurranse, der deltakerne kan vinne opp til 48 000 kroner. Vi skal imidlertid begynne noe mer beskjedent. Vi begynner på 375 kroner. Og en deltaker som svarer riktig på første spørsmål, har full anledning til å trekke seg ut av konkurransen allerede på det tidspunktet. Og få med seg gevinsten. Eller vedkommende kan forlange å doble beløpet og få et nytt spørsmål, som da forutsetningsvis skal være noe vanskeligere. Og sånn jobber vi oss oppover da, fra 375 kroner, 750 kroner, 1500 kroner, 3000 kroner, 6000 kroner, 12000 kroner, 24000 kroner, og til sist toppgevinsten, 48000 kroner. Det er mye penger, det. Hele tiden underveis kan deltakerne trekke seg ut av konkurransen med gevinsten i behold, så lenge de svarer riktig. Men hvis de svarer feil, så taper de absolutt alt og blir stående igjen med 0 kroner og 0 øre. Og en symbolsk liten trøstegevinst med hilsen fra NRK, og forhåpentligvis også da med hele det norske folks sympati og medkjensle. Det er med andre ord en kompromissløs og brutal konkurranse dette her, men det er det som gjør den spennende. La oss ha det klart for oss at i kveld kommer vi ikke opp til 48 000 kroner spørsmålet, men vi håper å være der neste lørdag, og så håper vi å få noen opp til 48 000 kroner hver eneste lørdag fremover. Til å holde orden på programleder, til å holde orden på konvolutter, til å holde orden på deltakere og dommere, har vi Ingrid Thommesen, som også sitter i spørsmålsredaksjonen. Og hoveddommer gjennom hele konkurransen er doktor juris Lucy Smith. Du er hjertelig velkommen, Lucy. Og siden vi håper å høre lite til deg under konkurransen, så skal du få ordet nå og fortelle litt om hvorfor du er her. Ja, det å være hoveddommer, det innebærer for det første å være hovedansvarlig for alle avgjørelser som etter hvert blir truffet her fra dommerbordet, også de upopulære. Som man vil vite, så blir jo en jurist ofte satt til å være dommer i emner de ikke egentlig har noe forstand på, og slik er det også for meg i kveld. Men hovedtyngden av arbeidet her fra dommerbordet vil de utføre som er fagdommere, og de er da våre fremste eksperter på de emner som er valgt. Min oppgave er videre å kontrollere at alle konkurransereglene blir nøye fulgt, og herunder må jeg også vokte på, nøye på mulige feilskjær fra konkurranselederens side. Men dessuten har jeg i kveld det ærefulle verv med dette å erklære konkurransen for åpnet. Lucy Smith, din mann Karsten satt i samme posisjon i 1966, og det låt veldig likt det han sa den gangen. Ja, hvis du med det mener å antyde at jeg har tittet i hans notater, så har du rett.
Ja, i alle fall så var det godt sagt. Hilsen hjem til Karsten, som holdt på å si passer barna i kveld. Lucys datter fyller 25 år i dag. Det er stort selskap hjemme, 50 gjester, og vertinnen sitter her. Vi er klar til å ta fatt på første emne, og første kandidat kommer også. Kandidaten er 34 år gammel, fra Oslo, gift, har to barn, og er av yrke fysioterapeut. Erik Wiervold. Erik, du vet jo at når du kommer inn første gangen her, så ligger det i kortene at det er deg som er plukket ut til den som har sjansen til å vinne 48 000 kroner først. Er det med på å øke spenningen? Nei, jeg tror jeg hadde følt meg trent som nå i alle fall, jeg. Det er et litt historisk øyeblikk du er med på. Ja. Men det har vært et maratonløp lenger nok dette her, så det er deilig å se en slutt på det også. Ja. Emnet har vi ventet med å si til nå. Erik Wiervold går opp i Elvis Presley, hans liv og musikk. Er det et stort emne? Ja, jeg skulle tro det. Det var ganske mye som kunne rommes der. Men var Elvis egentlig noe annet enn et popideal? Var han noe betydningsfull som musiker, for eksempel? Han var betydningsfull som sanger. Så i den grad du kan kalle en sanger for en musiker, så må jeg svare ja. Ok, vi skal ikke pine deg lenger. Vi skal sette i gang med det første. Fagdommer sitter allerede på plass. Pål Granlund, leder av Norsk Elvis-klubb siden 1965. Han har møtt Elvis personlig 5 ganger og sett 42 konserter med ham, så det finnes nok noen rundt omkring i landet som misunner deg din bakgrunn, Pål. Dessuten nær beslektet med en kjent popsanger ved samme etternavn. Hjertelig velkommen skal du være. Jeg lover å klappe for fagdommerne. Første spørsmål gjelder 375 kroner. Hvis du nå følger med på skjermen, så skal vi se et opptak fra Graceland. Elvis Presleys overdådige hjem, der han tilbrakte mesteparten av sine siste leveår. I dag er Graceland museum og valfartssted for hundretusener av Elvis-fans, med kostymer og andre rekvisitter fra Elvis Presleys storhetstid. Spørsmålet lyder: hvor mye betalte Elvis Presley for Graceland den gang han kjøpte eiendommen i 1957? Gjenpart av spørsmålet til deg. Jeg repeterer. Hvor mye betalte Elvis Presley for Graceland den gang han kjøpte eiendommen i 1957? Spørsmålet oppfattet? Ja. I lov og betenkningstid? Nei, han betalte 100 000 dollar. Svaret avgitt? Ja. Fagdommer? Svaret er helt korrekt. Jeg fikk mye for penger den gangen. Du går videre? Ja. Du har lov til å trekke deg tilbake? Ja, det er litt for tidlig. Spørsmål 2. Verdt 750 kroner. Elvis Presley var ikke det man mener med en studert mann. Den høyeste utdannelsen han fikk var eksamen fra high school, som vel tilsvarer et sted midt på trinnet i vår videregående skole. Spørsmålet lyder: hvilken high school i hvilken by gikk Elvis Presley på? Jeg gjentar. Hvilken high school i hvilken by gikk Elvis Presley på? Spørsmålet oppfattet? Ja. Betenkningstid? Nei, han gikk på L.C. Humes High School i Memphis. Hvilken stat? Tennessee. Avgitt? Fagdommer? Svaret er helt korrekt. Ja, nå er du jo kommet så godt inn i siget at det er vel ikke noe grunn til å stoppe nå. Nei, jeg synes ikke det. Ok, du dobler 750 kroner. Da går vi til spørsmål 3, som er verdt 1500, og nå begynner det etter hvert å bli penger alle. Vi skal nok en gang henvise oppmerksomheten til skjermene.
Du kan se innslagene våre der hvis du vil. Elvis Presley oppnådde fort en popularitet som langt overgår det andre popartister får oppleve. Og det reiste seg nærmest en folkebevegelse for å få ham fritatt fra militærtjeneste. Elvis Presley valgte i midlertid ikke å utnytte sin popularitet til å søke fritagelse eller få en stjernekarriere med offisersgrad, men gikk inn i tjenesten som vanlig menig. Mange mennesker var samlet i Bremerhaven da Elvis Presley kom til Europa for å avtjene siste del av sin militærtjeneste, og vårt spørsmål understreker ganske tydelig hvilke dyrkelse han ble og fortsatt blir gjort til gjenstand for, når vi regner med å få et korrekt svar på spørsmålet. Hva var navnet på troppetransportskipet Elvis Presley reiste til Europa med? Jeg gjentar spørsmålet. Hva var navnet på troppetransportskipet Elvis Presley reiste til Europa med? Oppfattet? Ja. Betenkningstid. Nei, det var USS General Randall. Spørsmålet avgitt. Svaret avgitt med det? Ja. Fagdommer? Ja, det var nok en gang helt rett. Jeg må jo si at jeg... Du ser så ulykkelig ut hver gang du har fått et spørsmål at jeg er livredd for at du er ulykkelig. Konsentrert, vet du? Ja, ja. Ja, jeg tar det som en fred selvfølgelig at du går videre. Ja. Ok. Dobler 1500 blir 3000. Ja. Det er siste spørsmålet i denne runden. Vi skal nok en gang se på skjermene. Elvis Presley kjøpte dette flyet, som han døpte Lisa Marie, i 1975. Han brukte det både privat og til turnéer og forretningsreiser. Samme dag som Elvis døde, skulle han ha startet på en ny konsertturné. Stedene for konsertene var for lengst bestemt, og alle billettene solgt. Disse billettene er i dag verdifulle samlerobjekter. Og spørsmålet lyder, i hvilken by skulle den første konserten vært avholdt? Gjentar. I hvilken by skulle den første konserten vært avholdt? Og det er vel et enkelt spørsmål som er oppfattet. Ja. Vil du ha betenkningstid? Nei, det var Portland i staten Maine. Datoen husker du selvfølgelig. Skal vi se, det var den 17. i 8. 77. Fagdommer? Ja, det var nok en gang rett svart. Da har du vunnet 3000 kroner. Om du vil gå videre eller ikke, det skal du få en liten pause og tenke nærmere over. Tusen takk så lenge. Vi ses igjen på scenen. Ikke sant. Vi er klare til neste emne og neste kandidat. Neste deltaker er 41 år gammel, fra Stathelle. Gift av yrke rengjøringsassistent, to barn, og her kommer hun, Gunvor Bjåland Skaugen. Du er ikke nervøs nå? Nei, det hjelper seg nå. Ja, det er godt. Jeg har vært litt nervøse sammen her i dag, men nå begynner det å lette seg litt. Gunvor Bjåland Haugen, du har valgt et emne som heter gresk mytologi. Og du har levert en fremragende test, så fremragende at en så utmerket mann som tidligere 10 000 kroners vinner Kjell, som sitter der, ble slått ut i testen. Ikke se så overrasket ut nå. Kan du forklare meg hvorfor du blir så inderlig interessert i gresk mytologi? Ja, man treffer på gresk mytologi i veldig mange sammenheng. I litteratur, og jeg er glad i å lese. Har du lest mye? En del. Men du leser det bare på norsk, gjør du ikke det? Ja. Er ikke det en liten ulempe da? Jo da, det er det jo selvfølgelig, for det finnes sikkert masse som er på andre språk, som det egentlig ikke kan. Ja. Jeg kan trøste deg med at fagdommeren, han behersker både gresk og latin, så han kan kanskje hjelpe deg. Ja. Førsteamanuensis Hugo Montgomery, som underviser ved Klassisk institutt, Universitetet i Oslo, i fagene gresk, latin og antikkens kultur.
Engelsk navn, svensk statsborger. Hjertelig velkommen til Norge. Ja, jeg går ut fra at du gjerne vil ha første spørsmål, at du ikke trekker deg med det samme. Vi skal først, før du får spørsmålet, se noe på skjermen. Det er en familiekrangel mellom Jason og Medea, som er hentet fra Euripides tragedie Medea. Jason skal gifte seg igjen med en kongsdatter fra Korint. Den frastøtte konen Medea er bedt om å forlate byen. Vi ser Marit Grønhaug og Jan Hårstad, instruktør, var Paul Løkkeberg, og vi følger med. Du feigaste blant feige. Mitt tunge finner mest ikke ord. Når du, min verste fiende, nå kommer hit til meg, er det visst ikke fordi du har tillit til meg. Eller mot nok til å se meg inn i auga. Nei, du. Det som driv deg hit er bare skamløse. Lelle, var det godt du kom? Så jeg kan lette hjertet mitt og si deg et sanningsord som nok skal svi. Hver den som var i lag med oss på skipet Argo, vet hvor titt jeg berga livet ditt. Som da du måtte pløye med oksene som spruta el. Og etterpå, kven sång i svevn den store draken der han låg og vakta på det gyllene skinn, så du fikk ta det. Spørsmålet lyder. Jason traff Medea for første gang i Kolchis, som ligger ved Svartehavet. De heltene som fulgte ham på reisen dit kalles argonauter. Nevn navnet på tre argonauter. Gjenpart av spørsmålet, og jeg leser. Jason traff Medea for første gang i Kolchis, som ligger ved Svartehavet. De heltene som fulgte ham på reisen dit kalles argonauter. Nevn navnet på tre argonauter. Du har oppfattet spørsmålet. Du kan få 30 sekunders betenkningstid. Nei. Svare med det samme. Ja, altså det var Peleus og Telamon og Atalanta som eneste kvinne. Svar avgitt. Ja. Fagdommer. Kan du upprepa det? Kan du gjenta det? Vi hørte det dårlig. Gå litt nærmere mikrofonen her. Peleus og Telamon og Atalanta som eneste kvinne. Og fagdommen sier at det var korrekt. Da har du vunnet 375 kroner. Skal du greie deg med det? Neida, jeg prøver etter. Ok, vi dobler. Ja. 750 kroner spørsmål altså, gresk mytologi. Jeg leser. Medeas bestefar var Helios, solen. Helios hadde hatt en sønn som prøvde å styre solvognen. Hva het sønnen? Gjenpart av spørsmålet, og jeg repeterer. Medeas bestefar var Helios, solen. Helios hadde hatt en sønn som prøvde å styre solvognen. Hva het sønnen? Oppfattet? Ja. Betenkningstid? Nei. Faeton. Sier du høyt og tydelig? Faeton. Nu hördes det bra. Och svaret var rätt. Kvitt eller dobbelt? Dobbelt. Sånn. Vi har altså kommet til 1500 kroner spørsmål. Vi skal et øyeblikk tilbake til Jason, som altså var gift med Medea.
Og spørsmålet lyder. I hvilken by ble Jason født, og hva het hans onde onkel som var konge i samme by? I hvilken by ble Jason født, og hva het hans onde onkel som var konge i samme by? Spørsmålet oppfattet? Ja. Betenkningstid? Nei, det var Jolkos, og det var Pelias. Avgitt? Ja. Fagdommer? Det var korrekt. Bra, bra. Ja, 1500 kroner, og du kan ta siste spørsmål i samme jafsen, opp i 3000. Ja, vel. Ja, du kan gjøre som du vil. Ja. Du går videre. Ja. Du vet at du mister alt. Ja. Det har gått så bra til nå. Ja. Spørsmål 4, som gjelder 3000 kroner. Onkel Pelias gav Jason i oppgave å hente det gyllene skinn som befant seg i Kolchis. Spørsmålet lyder, hva slags dyr kom dette skinnet fra, og hvem brakte dyret til Kolchis? Jeg gjentar, hva slags dyr kom dette skinnet fra, og hvem brakte dyret til Kolchis? Oppfattet? Ja. Du ser ikke ut som du vil ha betenkningstid nå, eller? Nei. Det var ifra en vær, og dyret ble brakt til Kolchis av Friskus og Helle. Ja, Friskus kom alene til Kolchis. Helle falt ned i Hellespunten. Spørsmål og svar. Ja. Avgitt. Fagdommer. Det var en vær, det er riktigt. Första delen, helt rätt besvarat. Och de som brakte dyret till Kolchis, du sa Friksos och Helle. De startade resan. De flyktet från en elak stuvmor. Och det var dåligt med flygsäkerheten på en vär. Så stackars Helle ramlade av. Men du fortsatte. Helt rätt alltså. Ja, glimrande. Du är igenom den första runden. Og da skal du få tenke deg om du vil gå videre. Vi ser mer til deg senere i dag. Takk så lenge. Neste emne og neste deltaker. Neste deltaker er 46 år gammel og kommer fra Kragerø. Gift. Tre barn. Yrke. Lege, ansatt ved sykehuset i Kragerø. Få ønske velkommen Kai Dyrkorn. Det er et særdeles alvorlig emne du har valgt deg. Den amerikanske borgerkrigen. Hvorfor er det så alvorlig? Ja, blant annet så falt det jo like mange, eller kanskje flere, i den amerikanske borgerkrigen enn det har falt amerikanere senere i samtlige senere kriger, pluss tidligere som USA har deltatt i. Ja, det figurerer et tall, 618 000. Det er ikke så lenge siden heller. Akkurat i disse dager er det 120 år siden det ble fred. Det ligger veldig nær opp til oss. Det er et glemt kapittel i våre historiebøker, som vi håper vi skal friske litt opp i nå. På plass som fagdommer, amanuensis Ole Moen, som underviser i amerikansk kulturkunnskap ved Amerikansk institutt på Universitetet i Oslo, og har doktorgrad fra University of Minnesota i USA, blant annet. Hjertelig velkommen til deg også. Første spørsmål i dette alvorlige emnet. Du vil se et kart på skjermen her. Det har egentlig ikke noe særlig betydning. Beskytingen av det federale Fort Sumter i innseilingen til byen Charleston i South Carolina den 12. april 1861 betraktes gjerne som begynnelsen på den amerikanske borgerkrigen.
Den øverste militære leder for de konfødererte styrker, eller sørstatsstyrkene, som foretok bestrykningen av Fort Sumter, var brigadegeneral Pierre G.T. Beauregard. Men hva het den føderale kommandanten, eller nordstatskommandanten på Fort Sumter? Jeg gjentar spørsmålet. Hva het den føderale kommandanten, eller nordstatskommandanten på Fort Sumter? Spørsmålet oppfattet. Ja. Vil du ha betenkningstid? Nei, takk. Han het major Robert Anderson. Var fra Kentucky, hadde eid slaver via konen i Georgia, og sluttet, hoppet av fra krigen i september, eller på høsten 61, for his heart was not in it, som han sa. Fagdommen? Ja, svaret er fullstendig korrekt. Jeg har lyst til å spørre kandidaten om disse to kommandantene kjente hverandre tidligere. Ja. Beauregard, eller Pierre-Gustave Toutain, som han het egentlig, de trodde han het Beauregard, han skulle skrives inn på West Point, og han var en meget forfengelig og fransk avstammet mann, så han beholdt det navnet. Han var elev, og en av de beste elevene som Anderson hadde på krigsakademiet på West Point. Ja, det er fremragende. Det er full anledning for kandidatene å briljere litt. Vi ligger litt etter skjema, så vi får kanskje fatte oss i korthet. Men jeg formoder at siden du har vunnet 375 kroner, så nøyder du deg ikke med det. Vi vil ha mer, heter du jo. Ja. I hvert fall det dobbelte. Spørsmål 2. Den amerikanske borgerkrig. 750 kroner. I tiden 20. desember 1860 til 1. februar 1861 brøt 7 sørstater ut av unionen. Etter at krigshandlingene tok til i april 1861 sluttet nye 4 stater seg til de konfødererte stater. Ved utgangen av året 1861 var det imidlertid klart at 4 av grensestatene som også var slavestater ville bli stående utenfor de konfødererte stater, altså utenfor unionen av sørstater. Spørsmålet lyder, hvilke stater var disse 4 grensestatene som også gjerne vil bli kalt de lojale slavestater? Jeg tar det med en gang. Det var Missouri, Maryland, Kentucky og Delaware. Fagdommer? Fullstendig korrekt. Du har vunnet 750 kroner. Skal vi doble? Jeg tror jeg har mer regninger utstående, så jeg tror jeg gjør det. Da gir vi spørsmål 3, 1500 kroner. Vi skal nå se et bilde på skjermen, som egentlig er tragisk typisk for den amerikanske borgerkrigen. Denne unge sørstatssoldaten, Manny Edwin Francis Jennison, fra et Georgia infanteriregiment, var en av de mange som falt på Malvern Hill, Virginia, den siste dagen i de såkalte 7-dagersslagene, Seven Days Battle. Spørsmålet lyder, når, dato og år, sto slaget på Malvern Hill, og hva het nordstatsgeneralen som ledet dette felttoget? Jeg må nesten få lov å repetere, for ellers så bryter vi reglene. Når, dato og år sto slaget på Malvern Hill, og hva het nordstatsgeneralen som ledet dette felttoget? Oppfattet. Ja, jeg tar det direkte. Skal jeg kanskje først få si at det heter 7-dagerslaget om Richmond, fordi at du sto på i 6 dager. Og The Battle of Malvern Hill, det var den siste, og det var den 1. juli 1862. Den formelle leder var generalmajor George Clinton. George Brinton McClellan, populært kalt The Young Napoleon og Little Mac, men han satt mest nede ved fjorden og ledet ikke. Den som var på toppen og i grunnen hadde taktisk kommando var Fitzjohn Porter for 5. armékorps. Svar avgitt? Ja. Fagdommer?
Ja, det er den første delen som er fullstendig tilfredsstillende, og det er riktig som du påpeker videre, men den formelle lederen var det vi spurte om her, og det er helt fullstendig riktig. Og datoen er også riktig. Bravo! Kai Dyrkorn, er vi så godt i gang, så vi tar 3000 med det samme. Forgjengeren var jo gresk mytolog. De har jo noe som heter hybris og overmot. Det hender det går galt, men ok. Du skal få et kart som illustrasjon. Du får det faktisk her. Dyrkorn, jeg har det her til deg. Og du har det der? Ja. Tusen takk. Ja, takk. I denne krigen, du kan kanskje svare allerede? Ja, det kommer jo an på spørsmålet. Ja. Hva det er da? Denne krigen, som også er blitt kalt krigen mellom brødre, ble en rekke harde slag utkjempet. Det kanskje aller blodigste slaget sto ved Antietam, Maryland. Spørsmålet lyder. Tidfest, dato og år dette slaget, og oppgi hvem som var sjef for det nordstatskorpset, Corps, som på denne dagen etter flere timers kamp endelig tok den broen som senere bærer hans navn, punkt 6 på illustrasjonen. Gjenpart, og jeg gjentar, tidfest, dato og år dette slaget, og oppgi hvem som var sjef for det nordstatskorpset, eller Corps, som det heter på amerikansk, som på denne dagen, etter flere timers kamp, endelig tok den broen som senere bærer hans navn, punkt 6 på illustrasjonen. Betenkningstid? Nei, takk. Dato, 17. september 1862. Navn? Antietam, ja. Sørstatene kalte det for Sharpsburg, for øvrig. Sjef for 9. armékorps, Ambrose Burnside, som de kunne ha vasset over broen, både oppover og nedover. De stanget pannen på blodig, for han skjønte ikke så å si det. Han var en mann som ville mye godt, men hans evner sto ikke i stil. Man kunne være fristet til å sammenligne den vitsen til Churchill, om Attlee, at han er en beskjeden mann, men så har han også meget å være beskjeden for. Ambrose var fornavnet for så, ellers til Burnside, sa jeg det. Du sa det. Vi betrakter svaret som avgitt. Alle punktene er vel med, vel, er det ikke det? Alle punktene er besvart. Ja, takk. Fagdommer. Ja, første del, tidspunktet, 17. september 1862, det er helt korrekt. Andre del, General Ambrose Everett Burnside, er også helt fullstendig korrekt. Takk. Velkommen igjen. Takk for det. Vi går så tilbake til deltaker Erik Wiervold, og ta fatt på annen runde med Elvis Presley. Du har vunnet 3000 kroner, og ikke et menneske i verden vil klandre deg hvis du nå sier takk til 3000 kroner og trekker deg ut. Nei, jeg fortsetter. Ok. Det er riktig. Da gjelder neste spørsmål 6000 kroner. Vi henleder oppmerksomheten på vår lille scene her. Hvis du blir med meg og stepper til side. The end is near, and so I face finer curtain, my friend, I say clear,
I said, my kids, how would chance do? I live, fly this fold, I travel each, every highway, oh, oh, toward the days I did it my way. Regrets, I had a few, then again, too few to mention. Did what I had to do, and so it through without exception. I planned each early cause, each careful step along a highway. Oh, it's more than a day. There were times I truly knew when I did all that I could do, but through it all, and there was time I hit it up, and spit it out. I faced them all, and I stood tall. Did it my way. No, I've been crying, I have my fear, my illusion. Now, as soon as I find it all so amusing. Think I did all that, and may I say, out in the shyway, oh no, no to me, I did it my way. For what is a man, what has he got, if not himself? And he has not to say the words he through defeats, and not the words the needs. I rang his shoulders, I took the blows, and did it my way. I rang his shoulders, I took the blows, and did it. Det var Kjell Gjørung og gruppen Soho som framførte My Way. My Way var en av favorittsangene til Elvis Presley, og han fremførte den på mange av sine show. Spørsmålet, som altså har vært 6000 kroner, lyder: hva var titlen på den platen der melodien My Way første gang ble utgitt med Elvis Presley som solist, og hvilket år skjedde det? Jeg gjentar. Hva var titlen på den platen der melodien My Way første gang ble utgitt med Elvis Presley som solist, og hvilke år skjedde det? Spørsmålet er oppfattet. Ja. Du kan få 30 sekunders betenkningstid. Jeg finner sikkert ikke på noe annet å svare på de 30 sekundene likevel. Ja, for du får ingen betenkningstid på om du vil ha betenkningstid. Nei. Det må være Aloha from Hawaii, 1973. Vi betrakter svaret som avgitt. Ja. Fagdommer? Fagdommer sier at svaret er helt korrekt. Var det en nøtt, det der, altså?
Nei, men det var mange av de samme sangene som kom igjen på forskjellige LP-er utover i 70-tallet, så noen gang kan det være litt vrient å ta den første den da kom ut på. Vi regnet med at du skulle ta den. 12.000 er neste. Hvis jeg sier ta 6.000 og bo. Nei, da hører jeg ikke på deg. Nei, ok. Vi dobler. Ja. Spørsmål 6 dreier seg om 12.000 kroner. Det var mer enn det vi hadde i 1966. Du får ikke kjøpt så mye for det, riktig nok. Grammy regnes som den amerikanske grammofonindustriens høyeste utmerkelse. En slags spellemannspris uten sammenligning for øvrig. Pussy nok fikk Elvis Presley Grammy-prisen bare 3 ganger. Mens han for eksempel har fått over 200 gullplater og utallige andre internasjonale priser. Spørsmålet lyder, hvilket år fikk Elvis Presley Grammy-prisen første gang, og hva het platen han fikk prisen for? Gjentar til deg, og jeg gjentar, hvilket år fikk Elvis Presley Grammy-prisen første gang, og hva het platen han fikk prisen for? Spørsmålet oppfattet. 30 sekunders betenkningstid. Jeg tror jeg tar det. 30 sekunder fra nå. Tiden er ute. Ja. Der er jeg usikker. Det er lov. Men jeg må satse på 1967 og How Great a Heart. Svar avgitt. Ja. Fagdommer. Da kan jeg bare si at da satset du helt rett. Det kan hende at Erik Wirvold kommer tilbake senere i dag. I alle fall skal han få tenke seg om. Nytt emne. Ny kandidat. Denne kandidaten bor i Nedenes i Aust-Agder. Han er gift. 4 barn og 5 barnebarn. Pensjonert gårdbruker. Fyller 13. juli, 86 år. Ingvald Bergsagel. Ja, måtte vi alle, om vi skulle oppleve den lykke å bli 86 år gamle, se ut som deg, du. Ja, takk for det. Ditt emne er Arne Garborg, hans liv og forfatterskap. Og hvorfor har du nå akkurat valgt Garborg? Ja, for det første er han rogalending som meg, og så har jeg lest forskjellig av han frem igjennom levetid, og så passer det nok så godt. Ja. Han er en av Norges større forfattere, allsidige, romanforfatter, lyriker, filosof, bladmann. Ja, og så videre. Dessuten bekjenner han seg til et språk som også du bekjenner deg. Så, ja, han behersker begge målfører, men brukte helst landsmål, ja. Vi skal høre mer om Garborg etter hvert. La oss presentere fagdommer, professor Leif Mele, professor i nordisk litteratur ved Universitetet i Oslo, med særlig vekt på nynorsk litteratur og nynorsk målbruk. I en lang rekke år også formann i Norsk Språkråd. Velkommen. Ja,
Første spørsmål gjelder... Skal vi se, jeg har fått annet spørsmål her. Kan jeg få første, tror jeg? Der har vi det. Vi kunne antagelig gått rett løs på annet spørsmål, for jeg regner med at du tar det første. Ja, skulle jeg tro det. Ja. 375 kroner. Ja. Kort og greit. Arne Garborg har mellom annet også skrivet en bok om en diktarkollega. Kvenn. Gjenpart for ordens skyld. Jonas Lie. Ja, det spørsmålet kan vi betrakte som avgitt, hva? Ja. Fagdommer. Svaret Jonas Lie er rett. Spørsmål 2. 750 kroner. Jeg har ikke spurt om det går videre. Nei, jo, jo, jeg gjør det. Jeg gjør det. Garborg skaffet seg heim, hus, hytte på tre stader. Nevn de tre plassene. Jeg gjentar. Garborg skaffet seg heim, hus, hytte på tre stader. Nevn de tre plassene. Vil du ha betenkningstid? Nei. Her er gjenparten, hvis du vil ha det. Ja. Det var Kålvorten oppe i Østerdalen. Den første i 85, tenker jeg. Så bygde han hytta på Knudeheier på Jæren, på Undheim. Det var sommerbostad. Og så var det, på i Asker, Labråten, bare... Valstad, Jasker. Svaret avgitt? Ja. Fagdommer? Svaret Kålbotten er rett. Knudaheio er rett. Labråten er rett. Nå må jeg spørre deg, 750 kroner, eller dobler du? Jeg tenker meg tar det også. Det tenker jeg også. Spørsmål 3 gjelder 1500 kroner. To av de verka som Garborg gav ut er formet som brev, og to har preg av dagbokform. Gi oss navnet på de to som er skrivne i brevform, og på de to som har preg av dagbok. Det er gjenpart av spørsmålet, og jeg skal gjenta dem, ikke annet så av hensyn til seerne. To av de verka som Garborg gav ut er formet som brev, og to har preget av dagbokform. Gi oss navnet på de to som er skrivne i brevform, og på de to som har preg av dagbok. Spørsmålet oppfattet. Ja, det er Knudaheibrev, det er formet som brev til Steinar Skjøtt. Og så blir det... Så blir det Kålbotten-brev, som er dagbok. Du tok ikke betenkningstid. Jeg skal lese spørsmålet en gang til. To av de verka som Garborg gav ut er formet som brev, og to har preg av dagbokform. Gi oss navnet på de to som er skrivet i brevform, og på de to som har preg av dagbok. Det er altså fire, og det er fire. Titler vi er ute etter. Vil du ha 30 sekunders betenkningstid? Ja, jeg trenger visst det. Ok, da tar vi 30 sekunder fra nå. Så det var altså Knudaheibrev. Det er formet som brev. Slik. Dagbok. Ja. Kålbotten brev det også. Brevform. Ja, du må begynne å svare, og du har for så vidt allerede gitt to svar. Og dagbok.
mangler to titler. Jeg er redd jeg ikke har lov til å gi deg mer betenkningstid. Jeg oppsummerer. Du har altså svart Kolbotn brev og Knuda Hai brev. Brev. Det var de to som var formet som brev, mener du. Og så er det to som har preget dagbokform. Ja, det må være en dagbokform. Jeg beklager at jeg må be deg svare. Tiden er ute, sier hoveddommer, og da må vi betrakte svaret som avgitt bare halvdelen. Jeg kan ikke... De to andre? Kanskje kommer jeg på de to andre. Fagdommer. Ja, de to som er nevnt i brevform er rett, men svar på de to andre i dagbokform er ikke gitt svar på. Kan jeg få veide på hva det er for noen? Ja, det er trette menn og den bortkomne faderen. Trette menn og den bortkomne faderen var det du mangler. Som har preg av dagbokform. Da har du for så vidt og dessverre gått inn i historien som den første som røk ut i kvitt eller dobbelt i 1985. Men du gjorde det med ære. Ja, ja, jeg tenkte jo på 30 menn, men er det dagbok? Ja, jeg kan ikke riktig. Nei. I alle fall så må jeg takke for samværet, om enn det ble kort. Ja, ja. Og om denne gangen ut er tung nå, så blir den ikke noe lettere for denne krystallbollen fra NRK. Den veier bortimot 4 kilo. Men kan jeg bære for deg for en sekund? Tusen takk for tapper innsats. Vi er da tilbake ved neste emne, som nok en gang er gresk mytologi. Gunvor Bjåland Skaugen, vil du komme inn. Har du tenkt deg godt om? Ja. Tar du 3000 kroner og reiser hjem til Stathelle? Neida. Så jeg kommer inn, så får jeg prøve etter. 6000. Vi dobler igjen. Vi er tilbake i gresk mytologi, og både i antikken og i gresk mytologi så er det jo stort sett mennene som bedrever idrett. Selv i antikkens olympiske leker så var det forbudt å være kvinne og være med. Det var forresten verdenshistoriens første kjønnskontroll. Deltakerne måtte opptre nakne. I den greske mytologien finnes imidlertid en berømt kvinnelig atlet og jeger som en gang var med på en farlig villsvinjakt. Hva het hun, og hvor fant den farlige jakten sted? Dette spørsmålet gjelder 6000 kroner, og jeg gjentar. I den greske mytologien finnes en berømt kvinnelig atlet og jeger, som en gang var med på en farlig villsvinjakt. Hva het hun, og hvor fant den farlige jakten sted? Spørsmålet er oppfattet. Ja. Trenger du betenkningstid? Nei. Hun heter Atalanta, og jakten fant sted i Kalydon. Vet du hvor det ligger, nærmere bestemt? Nei. Det vet du ikke, nei. Svaret avgitt? Ja. Fagdommer? Ja, det her er jo ikke en prøve i geografi. Så, og jeg mener, og var Kalydon eller Kalydon ligger, det er ikke så forferdeligt viktigt. Det ligger i västra Hellas. Och det var alltså rätt, Kalydon. Seks tusen kroner er dine. Ja. Dobler du? Ja vel. Nei, ikke ja vel. Du bestemmer det. Jo, jeg er bare glad ja, hvis du vinner 6000 kroner. Jo da, men når jeg kommer inn så får jeg ta i til. Det er ingen tvang. Nei. 12000. Vi skal se en vase på skjermen. Det var den vi så litt av i sted også.
Det er en kratær eller en blandeskål. På midtfeltet på denne basen finner vi scener fra et berømt bryllup, hvor Peleus, som er et vanlig menneske, gifter seg med guden Tetis. Mange guddommelige personer var innbudt. På vognen ser vi Zeus og Hera. Litt til høyre går Dionysos med en vinkrukke. Peleus ønsker sine prominente gjester velkommen. I døråpningen står Tetis og ser på gjestene, altså en slags antikkens kjendisreportasje. Spørsmålet lyder, men en bestemt person var ikke blitt innbudt til denne festen. Hva het denne personen, og hvordan hevnet denne personen seg? Gjenpart, og jeg gjentar, men en bestemt person var ikke blitt innbudt til festen. Hva het denne personen, og hvordan hevnet denne personen seg? Spørsmålet gjelder 12 000 kroner. Vil du ha 30 sekunders betenkningstid? Nei. Det er Eris, stridsgudinnen, og hun hevnet seg med å rulle inn på gulvet et eple hvor det sto til den vakreste på. Og da ble det krangel mellom gudinnene hvem som skulle ha det. Svar avgitt. Ja. Fagdommer. Den som var fagdommer i den her striden fikk det inte lätt. För det var ingen mindre än Paris. Och honom gick det illa för. Men för dig gick det bra, för det var nämligen helt korrekt svarat. Gratulation. 12 000 kroner, og deg får vi antagelig ikke se før neste lørdag. Og da først får vi vite om du går videre. Ja, da er vi kommet til den amerikanske borgerkrigen igjen. Kai Dyrkorn. Nok en gang. 3000 kroner. Kvitter du eller dobler du? Statelle ligger i nabokommunen, og det blir vel bare hyl om skam og skandale i Kragerøpresten hvis jeg drar hjem og slutter før naboen. Det var et relativt klart svar. Den amerikanske borgerkrig går videre her hos oss. Spørsmål 5 gjelder 6000 kroner. Forholdet til de europeiske stormaktene, særlig Storbritannia og Frankrike, var av stor betydning for begge de stridende parter. I november 1861 skjedde en episode hvor et føderalt krigsskib, altså et nordstatsskib, og den britiske damperen Trent var innblandet. Dette førte til en krise i de diplomatiske forbindelser mellom Storbritannia og de forente stater. Spørsmålet lyder, hva het det amerikanske krigsskibet som var involvert? Hva gikk episoden, i korte trekk helst, ut på, og hva ble løsningen på krisen? Gjenpart her, hva het det amerikanske krigsskibet som var involvert? Hva gikk episoden, i korte trekk ut på, og hva ble løsningen på krisen? Spørsmålet oppfattet. Betenkningstid? Nei, takk. Krigsskipet het San Jacinto. Det var da kaptein Charles Wilkes, tidligere sydpolsfarer og geograf, som hadde vært borte ved Afrikakysten, var innom Kubakysten, fikk høre at to konfedererte kommissærer, James Mason fra Virginia og John Slidell, for øvrig svigerbror til Beauregard, som vi har snakket om før, skulle som kommissærer. Den ene til London, den andre til Paris. I Bahamakanalen ble de plukket opp. De satte ut en båt med løytnant Fairfax som gikk ombord, tok det med seg tilbake under sterk protest fra kapten Moir på Trent. De kom da til London den 27.11., så vidt jeg husker, og det vakte en voldsom protest, fordi at England var jo herre på havet, fant seg ikke inn i at de hadde bortført. Wilkes påskudd var at det var å oppfatte som dispatches fra motparten. Så vidt jeg forstår på historiejuridikere, så har man lov til å beslaglegge, og så påstod han at disse levende menneskene var dispatches, og så tok han de med seg og arresterte de. Det ble løst på den, det holdt på å bli krig. England laget en meget skarp note via utenriksminister
John Russell, for øvrig onkel til Bertrand Russell. Den ble moderert, den noten i siste liten, av prinsgemal Albert. Det var det siste han gjorde før han døde av tyfoidfeber 14 dager etterpå. Det er mulig at den innsatsen reddet krig mellom USA og England, og antagelig dermed også gjorde at sydstaten ikke ble en selvstendig nasjon. Det løste seg like før jul, eller cirka ved juletider, like før årsskiftet 61-62. Takk. Vil fagdommer ha svaret repetert? Han gjør det vanskelig for meg her, fordi at jeg kan ikke stille noen tilleggsspørsmål særlig, men akkurat det siste, det løste seg, sa det, kan du gjenta? Utenriksminister Seward sendte en unnskyldende note til England. Han sa det at egentlig så var de veldig steile, og det var patriotiske toner, og at de heller ville gå til krig. Så sa han at egentlig var disse personene så lite betydningsfulle at de ble løslatt, slik at selv om Amerika ikke ville gi seg, så hadde de ikke råd til en krig mot England og sannsynligvis Frankrike samtidig. Ja, dette gjør det litt vanskelig. Det er lite å legge til her. Alt er korrekt. Jeg var et lite øyeblikk redd for at du skulle bruke resten av kvelden sendtid da du kom inn på disse sykdommene ombord. Går det for at du trekker deg på 6000? Nei, det er jo kjedelig å si det samme, men jeg fortsetter, ja. 12000 kroner. Vi skal følge med på en liten opptreden. Takk. Jeg har truffet dem en gang tidligere, general Lee. Det var mens vi utførte oppklaringsoppdrag i Mexico, og de kom over fra Scotts hovedkvarter. For å besøke Garlands brigade, som jeg da tilhørte, og siden har jeg alltid husket deres utseende. Jeg tror jeg skulle kunne ha kjent dem igjen hvor som helst. Jeg vet at jeg traffet dem med den anledningen. Jeg har ofte tenkt på det, og forsøkt å erindre hvordan de så ut, men jeg har aldri klart å gjenkalle et eneste trekk. Ja, jeg antar, general Grant, at jeg er innforstått med hensikten til dette møtet. Jeg har bedt om dette møtet for å klarlegge de betingelser de vil stille for en kapitulasjon av min armé. De betingelsene jeg vil foreslå er i hovedpunktene de som jeg trakk opp i mitt brev i går. Det vil altså si at offiserer og soldater som overgir seg vil bli avkrevet sitt æresord og diskvalifisert fra å ta opp våpen igjen inntil de er behørig utvekslet. Videre at alle våpen, all ammunisjon og alle forsyninger skal overleveres som beslaglagt eiendom. Det er omtrent disse betingelser jeg forventet at de ville stille. Ja, jeg tror nok at vår korrespondanse indikerte ganske klart hva slags disposisjoner som burde foretas under vårt møte. Jeg håper at dette vil føre til en generell innstilling av fiendtlighetene og være et middel til å unngå ytterligere tap av menneskeliv. Jeg formoder, general Grant, at vi har begge tenkt over de nødvendige skritt, og jeg vil foreslå at de setter ned på papiret de betingelser som de har foreslått, slik at vi kan foreta de nødvendige formelle handlinger. Takk til Kyrre Haugen Bakke og Helge Reis. Vi så en rekonstruksjon av fredsforhandlingene mellom de øverstkommanderende generaler for de to hærstyrker, Robert E. Lee, sørstatene, og Ulysses S. Grant, nordstatene, i landsbyen Appomattox Courthouse den 9. april 1865.
Dette blir vanligvis betraktet som avslutningen på borgerkrigen. Men dette var ikke første gang under denne krigen at general Grant hadde møtt sørstatsgeneraler som overga seg med sine menn. Og spørsmålet som er verdt 12 000 kroner lyder. Hva het hans forhandlingsmotpart ved Vicksburg, Mississippi sommeren 1863? Hvilke vilkår fikk de sydstatsavdelingene som her overga seg? Og hvilken begrunnelse ga Grant senere for de milde betingelser som her ble stilt? Ja. Spørsmålet som jeg gjentar, hva het hans forhandlingsmotpart ved Vicksburg, Mississippi sommeren 1863? Hvilke vilkår fikk de sydstatsavdelingene som her overga seg? Og hvilken begrunnelse ga Grant senere for de milde betingelser som ble stillet? Spørsmålet oppfattet. Ja. Betenkningstid. Nei, takk. Skal jeg bare først få si at Grant var galt antrukket fordi han var riktig. Han hadde en menig bluse på seg. Han var ikke antrukket med korrekt generalsuniform som han hadde der. Hans forhandlingsmotpart ved Vicksburg, de møttes utenfor murene først den 3. juli 1863, faktisk samtidig med at det mest berømte angrepet ved Gettysburg skjedde. Han het John Pemberton. Han var en meget underlig skrue fra sydstatenes synpunkt sett, for han var en av de 18 nordstatsoffiserene som gikk i sydstatenes tjeneste da krigen begynte. Det var mange omvendt, men det var veldig få den veien. Han var kveker i tredje generasjon. John Pemberton fra Pennsylvania. Han sendte også ut først general Bowen, men det var de som førte det. Fredsslutningen skjedde den 4. juli 1863 med Vicksburg. Og Vicksburg i Mississippi feiret ikke 4. juli før i 1945 siden. Så triste var de over det. Og vilkårene var at de ca. 30 000 menn som var innesluttet fikk reise hjem. De fikk pardon mot at de da ikke skulle gå i aktiv tjeneste igjen. Det var forresten også en ganske stor oppstuss der etter Chickamauga den 20. september 1963, for i Stevensons divisjon så var det en rekke av de tilfangetagende fra Vicksburg som hadde gått inn i militærtjeneste igjen. Men det kommer vi kanskje tilbake til. Jeg minner om at... Begrunnelsen, ja, det var at sydstatene hadde jo mindre av samtlige ressurser. De hadde sitt fantastiske kampmot og sin style, men de hadde mindre folk, mindre penger, mindre ressurser. 30 000 mann ville belaste jordbruks- og budsjett for sydstatene, og dessuten så ville han få en kapitulasjon mye tidligere. For det første belaste de når de kom tilbake i sivil, deres økonomi. For det andre, at de, hvis de ikke hadde fått pardon, så ville de antagelig holdt ut en stund til. Svaret avgitt? Ja. Fagdommer? Den første delen var, for forresten, den kommentaren er helt riktig om at Grant faktisk var i arbeidsantrekk. Han er faktisk en menig antrekk, men det tok seg litt penere ut sånn ved den anledningen her. Når det gjelder selve spørsmålet, så er det riktig den første delen at det er John C. Pemberton som var hans motpart. De fikk pardon, som du sier. Når det gjelder det tredje punktet, om det rent praktiske, så mulig at jeg gikk glipp der av hva Grant oppga som sin grunn. Jeg fikk ikke helt med meg den setningen, om du ville gjenta det. For det første var det et faktum at de kunne holdt ut litt til, men det viktigste var at når de kom tilbake igjen, disse 30 000 mannene, så belastet de den interne økonomi i sydstatene. Og ville som sådan betynge budsjettet. Skal jeg gjenta spørsmålet en gang til? For ordens skyld? Ja, takk. Ja. Hva het hans forhandlingsmotpart på Vicksburg, Mississippi, sommeren 1863? Hvilke vilkår fikk de sydstatavdelingene som her overga seg? For hvis jeg forsto fagdommer, så var det svart korrekt dit. Og det da tydeligvis er litt misforståelse om, er siste del. Og hvilken begrunnelse ga Grant senere
for de milde betingelser som her ble stilt. Jeg har dessverre ikke anledning til å gi betenkningstid. Ja, det var jo også så at det var jo... En... Ja, jeg mener altså at han først og fremst trykket på de økonomiske konsekvensene overfor sine motparter overfor de misfornøyde i Joint Committee of Reconstruction i senatet, som mente at det var for mildt, og at han unnskyldte seg med det. Ja, jeg skulle nok kanskje ønske en... Altså, når man er ute etter det perfekte, og her er det jo mye perfeksjonisme ute og går, så jeg er innstilt på å godkjenne det svaret. Det du kanskje ikke underlyst har de praktiske vanskene, det var de praktiske vanskene for Nordstatshæren, altså for Grant, for å videresende de. Og det var vel det implisitt i det du sa. Det var bare at jeg gjerne ville at vi skulle ha kanskje verbalisert det helt klart, men implisitt ligger helt klart i praktiske vanskene et riktig svar. Betyr det at fagdommer godkjenner svaret? Ja. Ja. Han får vi ikke se igjen før neste lørdag. Men det har jo gått bra så langt. Og da tar vi inn dagens siste mann. Det er Erik Wiervold, som nå blir førstemann. Og 24 000 eventuelt, men det er ingen skam å snu på dette punktet. Jeg tror jeg velger å se det som en lek, jeg, og fortsette. Og håper du ikke angrer på det. Vi får se. Vi har altså nådd frem til spørsmål 7 i emnet om Elvis Presleys liv og musikk. Det gjelder 24 000 kroner. Jeg må be deg ta plass i den såkalte tenkeboksen, og ta på deg øretelefonene. Du tar headsetet på. Kan du høre meg? Ja. Du ser skjermen foran deg? Ja. 'Oppgaven i 24 000 kroner spørsmålet omfatter 5 spørsmål, som alle må besvares korrekt. Dette er en rutine som kommer til å gå igjen gjennom hele programmet. Først ber vi deg følge nøye med på fjernsynsskjermen, da det du nå ser har direkte tilknytning til 24 000 kroner spørsmålet. Kandidaten både så og hørte tilfredsstillende? Ja. Det var altså Hound Dog Elvis Presley fremførte i dette tilfellet, og vi vil gjerne ha svar på følgende 5 spørsmål. 1. Hvilket TV-show er dette opptaket opprinnelig hentet fra? 2. Hvor og når ble dette showet spilt inn? Vi skal ha dato og årstall. Spørsmål 3. Gi titlen på en annen sang som Elvis Presley framførte i samme sending. 4.
Elvis Presley var med i samme programserie ved en annen anledning. Når var det? Vi forlanger dato og årstall. Spørsmål 5. Navngi en av melodiene Elvis fremførte i dette sistnevnte showet, som vi altså refererer til i spørsmål 4. Erik Wiervold, du får gjenpart av spørsmålene inn til deg. Og jeg repeterer. Det var Hound Dog Elvis Presley fremførte i dette tilfellet, og vi vil gjerne ha svar på følgende 5 spørsmål. 1. Hvilket TV-show er dette opptaket opprinnelig hentet fra? 2. Hvor og når ble dette showet spilt inn? Dato og årstall. 3. Gi titlen på en annen sang som Elvis Presley framførte i samme sending. 4. Elvis Presley var med i samme programserie ved en annen anledning. Når var det? Dato og årstall. 5. Navngi en av melodiene Elvis fremførte i dette sistnevnte showet, som vi altså refererer til i spørsmål 4. Er spørsmålet oppfattet? Du har 60 sekunders betenkningstid. Det er 10 sekunder igjen. Tiden er ute. Jeg gjør oppmerksom på at du kan besvare spørsmålene i hvilken rekkefølge du vil. Alle svar må være riktige, og jeg ber deg referere til spørsmålsnummeret når du svarer. Hvilke TV-show? Det er Milton Bøhl. Dette er spørsmål 1. Ja. Hvor og når? Det ble tatt opp i Hollywood den 5. juni 1956. Spørsmål 2. Det var første gang Hound Dog ble introdusert på amerikansk TV. Og det var spørsmål 2. Jeg ber deg referere til... Det var spørsmål 2, ja. Spørsmål 3. Gi titlen på en annen sang som Elvis framførte i samme sending. Det mener jeg må være I Want You, I Need You, I Love You. 4. Elvis var med i samme programserie ved en annen anledning. Det som vi så klipp fra, det var andre gang han var på Milton Bøhl-showet. Første gang var den 3. april 1956. Og navngi en av melodiene Elvis framførte i den gangen. Den gangen så sang han Blues Very Shoes og Heartbreak Hotel. Svaret avgitt. Ja. Fagdommer, skal vi ta det punkt for punkt? Ja, det kan vi gjøre. Det er helt riktig da på svar nummer 1 at det var NBC's Milton Bøhl Show. Og det er også helt riktig da svar nummer 2. Det ble opptatt i Hollywood 5. juni 1956. Han sa også at dette var det andre showet som han var med i Milton Bøhl, og det er helt riktig. Svar nummer 3. På hvilken sang han da sang under samme sending, I Want You, I Need You, I Love You, er også helt rett. Spørsmål 4. Elvis Presley var med i samme programserie ved en annen anledning. Det var en tidligere anledning, og det var da innspilt den 3. april 1956, og det var også helt rett. På spørsmål 5 så ba vi om en av de melodiene som Elvis da fremførte ved det showet, og da svarte han Heartbreak Hotel og Blues Suede Shoes. Og det er, vi forlangte en, og de to er riktige.
så alt blir riktig, men han sang også en tredje låt, og det var Shake, Rattle and Roll. Kan ikke annet enn å være imponert og gratulere. Og nå får du en hel uke å tenke deg om på om du skal si tusen takk til 24 000 kroner, eller om du skal gå videre til 48 000. Angående den siste bemerkningen, så kan jeg si at jeg helt klar over at Shake, Rattle & Roll også står nevnt i det oppslagsverket som heter Recording Sessions. Men RCA har ikke den med på sin plate over de sanger som ble sunget i det showet på en samle-LP som kom ut i fjor, da. Så derfor var jeg litt usikker på om det som var antydet i Recording Sessions var riktig, så derfor nevnte jeg ikke Shake, Rattle & Roll. Skulle ikke forundre meg om du har rett. Vi ses neste lørdag, alle sammen. Takk for i kveld. Takk skal du ha. Takk skal du se.